lever forsamling internasjonale artister i studio denne kvelden. En himmel full av stjerner. Lykkelig, Arya Saijonmaa og Vidunderbarnet, som i dag har den offisielle titlen verdens raskeste fiolinist. David Garrett er med oss i studio. Og så kommer mysteriet Cat Stevens. Fra 1979 har hans navn vært Yusuf, etter at han forbløffet millioner av fans ved å legge ned sin den gang overveldende popkarriere for å vie sitt liv til islam. Lagt ned en overveldende popkarriere har også vår første gjest gjort. Etter 25 år og 35 millioner solgte album er det snipp, snapp, snute for tidenes norske pop-eventyr. Det begynte med den ikoniske Take On Me og en førsteplass i USA. Det sluttet først nå i vinter med et langt farvel på 73 konserter verden over. I kveld gir Morten Harket sitt første TV-intervju etter at A-ha gikk av scenen for siste gang. Vi så noen bilder her fra en episk avslutning av A-has karriere 25 år etter begynnelsen. Mm. Hvem er Morten Harket uten A-ha? Hvem er jeg uten A-ha? Jeg er vel bare meg, egentlig, som jeg har vært hele tiden. Enten jeg har gjort ting med Pål og Magne, eller om jeg gjør ting på egen hånd. Du har ikke forstått at det er over? Det er jo ikke over, vet du, selv om vi stopper. Så det er langt fra over. Men vi har gitt oss selv friheten nå til å gjøre andre ting. Du, vi så noen bilder her nå fra avslutningsturneren deres. Ja. Men den aller største konserten dere hadde noen gang, det var i Rio i 1991. Mm. 200 000 mennesker på Maracanã stadion. Ja. Vi var der, en del journalister, jeg var en av dem, som var med og til stede. Du så akkurat likedan ut. Jeg så akkurat likedan ut. Det gjorde du også. Var dette det største øyeblikket for deg? Var dette det største aha-øyeblikket for deg? Ja, altså hvis jeg ser på det i retrospekt, så er det jo et av de, nødvendigvis et av de øyeblikkene vi, som representerer en milepæl for oss. Så det er bare for å si det, det er fortsatt verdensrekorden i antall betalende publikum? Ja, jeg vet ikke hvem som sjekker det der, men vi har sjekket det. Verdensrekorden i antall betalende. Prince spilte kvelden før. Han solgte 60 000 billetter. Vi har hatt en veldig, veldig oppslutning i Sør-Amerika. Og ikke minst Brasil. Og vi har spilt svære konserter der, men akkurat den kvelden så gikk det i taket på et vis. Og sånn ble det. Om det finnes, det er jo noen øyeblikk fra historien om A-ha som jeg ville tro lever i deg. Er det noe du skulle helst glemme? Ja, jeg sliter vel heller egentlig med å huske, tror jeg. Så jeg skulle gjerne ha skrudd på mer minne jeg på en del av det som har skjedd. Men jeg er egentlig ikke en som går rundt og angrer på ting jeg har gjort. Så når noen spør meg da i media om hva det som skiller seg ut, så er det litt sånn, that's what we do, på en måte. Jo, men når jeg spør om det er noe du helst vil glemme. Det var det. Så tenker jeg kanskje litt på at dere har for eksempel vært, dere har jo vært stilikoner. Ja, det, altså, jo, men det er de opprevende jeans, det er skinnremmen og... Jo, men det er ting jeg har gjort tidligere som jeg kanskje ville gjort annerledes, eller valgt annerledes i dag. Ikke minst med tanke på klær, selvfølgelig. Men når vi dro over til London i begynnelsen, sånn i 1983, så spradet jeg rundt på gaten i London i ballettbukser, da.
Og da kan du ikke ha, da kan du ikke ha vanlige underbukser under heller, vet du. Da må du ha vanlige, da må du liksom gå all the way. Så jeg gikk sånn da, med en eller annen fillete ulltrøye, og et eller annet på beina, det husker jeg ikke. Og trikot, altså? Ja. Mannlige sånn balleroni-bukser. Ja. Det gjorde jeg. Det var riktig da, så jeg gikk og kjente på ting, liksom, og da mener jeg ting der ute. Jeg gikk og bare kjente på det å være og ta inn ting, og jeg visste jo selvfølgelig at jeg skilte meg litt grann ut fra det vanlige gatebildet. Tilsvarende var jeg jo i håret, så det var en flott tid. Men jeg likte bare å gå i den oppmerksomheten. Hvordan? Jeg synes det var spennende. Ja, men hvordan var den oppmerksomheten? Hvordan reagerte? Nei, det var mye rart, altså. Det var ofte så husker jeg japanere stoppet opp og måtte ta bilder, for de ville ikke gå glipp av i tilfelle det var noe viktig. Så, men jeg gikk forbi et par rastar en gang, altså, som det var på Kings Road, som røyka på en kjall og kom gående i det gangen sitt, ikke sant, bortover sånn. Så går jeg forbi, og så hører jeg han ene bare si, «Is it a bird, or is it a plane?» Og dette var da før du... Det viste seg at det var Morten Harket. Det var før andre visste at vi hadde slått igjennom. Ja. Ja, du, altså dette å være en stjerne, når forsto du første gang at du skulle bli en stjerne? Det var tidlig. Det var en del år før. Det var... Når jeg var 17, tror jeg visste det. Jeg har jo ofte lurt på hva det er, og hvordan vi er skrudd sammen, da. Hvorfor visste jeg det på den måten jeg gjorde? For det var ikke noe at jeg gikk rundt og trodde på det, liksom. Det var ikke en drøm jeg hadde. Det var noe jeg skulle gjøre. Det var sånn jeg opplevde det. Så det er jo, jeg synes også det er pussy, for så vidt. Fordi når jeg har visst noe på den måten, så har det aldri vært feil. Nå har du vært da en stjerne i mange år av ditt liv, og du, kan du gi en slags bilde av hvordan det oppleves? Når du kommer inn i et rom, er det at du... Ja, det er jo veldig vanskelig å fortelle noen som gulrot smaker hvis de ikke har smakt det. Det er en helt annen situasjon å være i, fordi... Men hvis jeg skal sammenligne med noe som jeg, så vil jeg si at hvis en kvinne som for eksempel har akkurat litt for store bryster, de går inn i rommet før henne i en virksomhets sammenheng. Og hun lever med det, og må deale med det, håndtere det. Og vi har jo, alle kvinner har et element av akkurat det, for de har en type oppmerksomhet som ikke handler om dem personlig, men som handler om kroppen mer da enn altså, mer enn da er tilfelle med menn. Det er en større kroppsfiksering på den måten. I hvert fall i det samfunnet jeg har vokst opp i. Det å være et objekt på den måten, det blir du i ente potens når du er en celebritet. Du har en gang sagt om gruppen, det er altså deg, og så er det Paul, og så er det Magne. Og så har du sagt at det... Ja, vi fant ikke flere. Nei. Og det å jobbe dere tre holdt da sammen i 25 år, og at det var som at det var en pågående krig dere imellom, og at det oppstod kreativitet av det. Kan du beskrive hvordan den krigføringen kunne være? Altså, krigføringen er jo først og fremst rettet mot det som til enhver tid, det å finne fram til det du leiter etter, da. Det som du strekker deg mot. Det potensialet som vi alle... Hvis det var der, mellom oss. Men også fordi vi er tre veldig forskjellige karakterer. Veldig forskjellige personligheter, med en del sammenfallende egenskaper i form av musikalitet og sånn. Men som karakterer er vi veldig, veldig forskjellige. Men de gangene det var konflikter i gruppa, hvordan var det da? Var det sånn at... Veldig stille match, egentlig. Vi tok det aldri ut fysisk. Det har vi kanskje angret på i senere tid. Men for det er mulig at det hadde vært forløsende på... Det hadde det helt sikkert vært. Spørsmålet er hva det hadde forårsaket av andre ting. Men du, hvordan er det... Nå som det er over, hvordan er relasjonene dere mellom i dag? De er... Det siste året, eller den siste
de siste to årene har vært intense. Det har vært betydelig satsing også i ren arbeid. Altså, det har vært veldig mye å gjøre, rett og slett. Det har vært mer brutalt på de tingene vi uenige om, hvor vi bare har meislet gjennom noe, som vi egentlig ikke gjorde før i det hele tatt. Så det som skiller de siste to årene egentlig fra alle tidligere år, at det har blitt en mye mer binær prosess. Av på. Binær. Det har vært ja eller nei. Og så går vi videre, og vi gir blaffen i om én ikke vil, hvis to vil. Så det har vært et mye mer brutalt løp på den måten. Og det har vært litt sunt, altså. Det har gjort at vi har klart å gjennomføre noe. Tenkte du om dere hadde funnet ut av det for 25 år siden? Ja. Det var ingen som tørte å si fra, vet du. Vi var for vanskelige å gå i duell med. Men går du hjemme nå, eller jobber du, eller du liksom i kontor? Det ikke stille rundt meg, det det ikke akkurat. Så det en del forespørsler. Du har fem barn, ikke? Fem barn, ja. Mm. Hvor mange kvinner? Ja, da spørs det hvordan du teller. det? Nei. Nei, jeg har tre forhold, hvorav jeg da i det tredje av disse i dag, og fem barn i de tre forholdene. Det imponerende. Ja, de sier det. Jeg synes det ja, det var deg de klappet for. Jeg synes det er viktig å skåne kvinnen, synes jeg. Skåne kvinnen? Ja, du kan ikke ha fem. Jeg synes det blir galt å ha fem med en. Og sånn, ja. Så du måtte fordele det litt. Jeg synes det. Kommer du til å synge igjen, Morten? Offisielt? Offentlig? Ja, altså jeg nekter jo å si noen ting om hva jeg har tenkt å gjøre i det nærmeste året i denne omgang. Men hvis du spør meg, hvis jeg skal se på det litt utenifra, så er det veldig sannsynlig at jeg kommer til å...